akkurat dere valgte å reise med Magic Airlines. Hold midtgangen fri fra all håndbagasje og bli sittende til teppet er staset. Takk og farvel. Farvel, takk og farvel. Farvel, farvel. Vel, hva synes du om det, Thomas Tvileren? Helt overbevist. Så til mine tre ønsker. Hører jeg hva jeg hører? Tre? Du ligger en etter skjema, gutt! Nei, jeg ønsket faktisk aldri å komme ut av grotten. Det gjorde du for egen regning. Jeg føler meg forute. Greit, slemme gutt. Men ingen flere gratis prøver.